Hej, julen. Går det bra? Du gör mig glad. På sikt är det dig jag vill ha. Du julen, vakta, kan du få med lukka. Da drömmer jag om att sammen skal vi gå eller nå. Å være eller ikke være, vel samme kan det være. Du er den du er. Om du er fis og rolig, da kommer man langt. Det er helt utrolig. Jeg står og digger en sang til deg. Du er oppover meg. Vel, kjære julet, ha det bra. Ha en fin dag.